Hei, jeg heter Martin, og nå skal jeg vise dere hvordan dere programmerer mikrobiten deres, så den blir som en teller, sånn som her. Her er da mikrobiten programmert som en teller. Telleren fungerer sånn at hvis du trykker på A, så øker tallet med 1. Trykker på B, så reduseres tallet med 1. For å lage telleren vår, trenger vi å bruke noe som heter variabler. Variabler er en måte å lagre informasjon i mikrobiten på. Og da er det spesielt interessant å lagre informasjon som forandrer seg mens programmet kjører. En variabel består i hovedsak av to deler. Det er variabelnavnet som brukes til å skille mellom de forskjellige typer variablene vi har, og de må derfor da være unik. Så er det variabelverdien, som da er informasjonen som er lagret i variabelen. Det er vanlig å se på variabler som bokser, der variabelnavnet er navnet på boksen, og verdien er det du putter i boksen. Alt som har med variabler å gjøre i blokkeditoren til mikrobit, styres fra variabelpakken. Og hvis du vil lage en variabel, så trykker du rett og slett bare på «Lag en variabel». Da får du beskjed om å gi variabelnavnet. Det er veldig viktig å gi gode navn på variablene dine, så de er meningsfulle for deg og andre som skal lese koden. Så sånn at dette skal være en tellevariabel, så kaller vi den rett og slett bare «teller». Men nå har vi kun opprettet variabelen. Vi har kun laget boksen. Vi har ikke puttet noen ting i boksen. Og sånn at vi vil telle fra 0, så må vi starte med å si at putt 0 i boksen. Så det vi gjør, vi går til basic, og så går vi ved start, så går vi tilbake til variabler, og tar set variabel til. Så velger vi variabelen vår, teller. Nå setter vi variabelen til teller. Vi putter 0 opp i boksen vår, som heter teller. Vi vil også vise på skjermen hva vi har telt til. Så vi går til basic, vis tall, og velger variabelen vår, teller. Det vi sier til mikrobiten nå er, ta det som i boksen teller, og vis det på skjermen. Vi vil også at når vi trykker på A, så skal vi øke tallet med 1. Så hvis vi går til inndata, her har vi alle mulige slags informasjon om de forskjellige sensorene og knappene som finnes på mikrobiten. Og vi vil at når du trykker på A, så da finner vi den knappen her, skal det skje noe. Da vil du øke tallet med 1. Så da vil du forandre tellervariabelen vår. Du kan forandre en variabel på hovedsakelig to forskjellige måter. Du har variabel, og så har du sett variabel til, som er den vi brukte i sted. Så går vi bare her og velger teller, for det er den vi vil forandre. Kan vi da bruke et matematisk uttrykk til å bestemme hva vi skal sette variabelen til. Så vi går til matematikk og finner pluss. Så det vi vil gjøre, vi vil øke teller med 1. Så hvis vi går tilbake til variabler, finner teller, så har vi teller pluss 1. Så det vi sier til mikrobiten nå da, er at du skal finne det som er i teller, pluss det på 1, og putte det tilbake i teller. Da har vi økt teller med 1. Så vil vi i tillegg vise det på skjermen, slik at du alltid viser det tallet du har telt det på skjermen. Så da går vi til vis tall, så finner vi variablene våre, teller. Vi vil gjøre det samme, bare motsatt, hvis man trykker på B, altså vil du redusere teller. Så går vi igjen på inndata, finn når knappetrykk, forandre til B. Nå skal vi bruke den andre måten å forandre variabel på. Det er endre variabel med. Så valger vi variabelen forandre, og det er teller. Endre variabel med fungerer på samme måte som det vi har laget her. Den tar verdien og plussen på 1. Hvis du ser her, så står det teller pluss er lik 1. Det vil si teller er lik seg selv pluss 1. Det er akkurat det vi har laget her, og de har laget en blokk her, for at den måten å forandre variabel på er såpass vanlig at de har valgt å gi den egen blokk. Men vi vil ikke øke tallet med 1, vi vil redusere tallet med 1, så vi skriver i stedet minus 1. Og vi vil nok en gang vise det vi laget på skjermen, eller vise den forandringen vi har gjort på skjermen. Da tar vi bare vis tall, og nok finner variabelteller. Nå ser vi at det står 0 på skjermen på mikrobiten når det starter. Trykker vi på A, øker den med 1. Trykker vi på B, blir den redusert med 1, som akkurat det vi ville ha. Programmet derfor er ferdig, og det er bare å laste ned og få det over på mikrobiten. Da er mikrobiten ferdig programmert som teller, og vi ser at den funker. Den teller opp og ned, og da kan vi for eksempel bruke telleren til å telle hvor mange mikrobits vi har. Så 1 mikrobit, 2 mikrobit. Takk for at du så videoen her. Sjekk gjerne ut noen av de andre videoene på kanalen.